Ikke visste jeg før hun var dratt sin vei at ingenting i grunnen stemte. At var for lyst eller for mørkt eller for sent eller for tidlig, rent for fort, rent for lett, rent for godt til å bli sant. Alt for alt for lavt, alt for langsomt, alt for stille, alt for surt, alt for blitt, alt for sort og alt for hvitt. Satt jeg tyst og alt for rolig, alt for trist til å si at hun faktisk hadde rett. Alt for trist til å